Well, alright, bro. Need me? Kom igjen, bruk beina. Der, ja. To. Tre, nydelig. Bra, fire. 50 kilo. Bra. Tre til, kom igjen. Bruk beina ordentlig. Bra. Seks. To til. Bra. Sju. Ta to til, får du ti. Beina ordentlig, kom igjen. Bra, ni. Kom igjen. Kom igjen, lett. Bra.